Mitt år på folkehøyskole har betydd utrolig mye for meg. Det var et år fylt med masse fantastiske opplevelser, bra folk. Jeg har fått mange nye venner. Ganske crazy venner innimellom, men herlige mennesker. Stab or swim. Det har vært utrolig herlig å ha så sykt mange folk rundt meg, egentlig. Føle at du passer inn, og at du kan være deg selv. Og at du er aldri alene. Uansett om ting kanskje ikke er så greit som du tror, så kunne jeg liksom, jeg var aldri alene. Fordi det var så mange folk rundt meg, og de brydde seg. Og det er jeg utrolig takknemlig for. Jeg ville ikke gjort noe annet på mitt det året. Fordi folkehøyskole bare er helt fantastisk. Det er noe jeg anbefaler absolutt alle i hele verden. Fordi det, du slipper å tenke på masse sånn stress med skole og sånn dritt. Og du kan bare liksom slappe av og være deg selv og henge med folk. Og oppleve mye, egentlig. Det er ganske sinnssykt fantastisk, faktisk.